Marginal sammen, og velkommen til julaften-vlogg. Så nå er det 24. desember, klokka er 10.49, og jeg har stått opp, og jeg sitter og ser på litt YouTube, og det er en kvit jul, og jeg har tatt julekalenderen min, og jeg skal ta julstrømpa min snart. Håper jeg. Jeg må bare vente på søsteren min. Mamma, må jeg vente på Soline til å ta julstrømpa? Nei, jeg skal opp. Yes! Ok, let's go. Men når jeg innser nå hvor rart det er at vi ser på tre nøtter til aske på tverrhjul. Altså det er en østtysk og tjekkoslovakisk film som er kjent, eller folk ser det kun i Tyskland, Tjekkia, Slovakia, Sveits og Norge da. Hvorfor ser vi den? Vi er ikke, jeg skjønner ingenting. Hvorfor er dette populært i Norge? Så nå er klokka 2:10, og vi sitter og ser på Mikkes jul i Andeby. Og Åse, søsteren min, har kjørt Per Arne, altså typen hennes, til... Oi, gud, så mye det snår ut. Til han, fordi han skal spise middag der, og så kommer vi tilbake til vi skal spise middag i sånn 50. Og vi spiser kalkun på julaften. Og så skal vi, ja, bare chille. Nå skal jeg ordne meg etterpå. Så nå er klokka 3:30, og jeg skal begynne å ordne meg og skifte ut av julepysjen og krøllhåret og alt det der. Og så er det bare å redigere litt på vloggen. Så nå har jeg sminket ferdig og ordnet håret og byttet til kjole ut av pysjen. Så jeg kan vise dere på denne fra Nelly. Og ja, nå skal vi bare chille inn litt før Åse kommer tilbake. Og vi skal ha middag klokka 5-6, og nå klokka 4:30, så jeg blir skikkelig sliten av å holde opp kamera. Vi har 7, og vi bare sitter og slapper. Venter på gala! Vi venter alltid på er, altså type etter oss. Jeg skal komme tilbake og spise middag til foreldrene sine før vi åpner pakken. Så ja, og så skal vi dra og hente han anytime now. Jeg trømte ned med fotbeskrekket. Nå har vi også dratt for å hente Per Arne, så... Så jeg har sikkert en halvtime kjørt dit, og en halvtime å kjøre tilbake, så det er cirka sånn 8:30-ish. Og mamma og Håkon, altså typen til mamma, hjelper å finne riskrøten. Riskremmen. Så vi skal til dessert. Very excited for dessert and pakka. Da sjekker jeg hele profilen. Jeg vil ha hele profilen. Hva jeg tror jeg trengte til når jeg skal til Trysil, hva var det jeg sa? Har du filmet i en tid? Nei, etter mye. Hvor lenge er det? Julepint. Jeg får klare å se. Tusen takk! Kirsten med... Nei, Kirsten med Dan. Hva faen? Oi, oi! Det passer seg best å gi noe, fordi du ga meg flikkes. Ja.
det bare meg da. Nei, bakka ikke. Det var dobbelt bakka. Å, sånn her hadde jeg fått kjeppet hvor mye jeg har tatt på meg. Hvorfor får jeg sånn i karri tråd? Håndkrem og fotkrem. Det er kroppen. Ja, det er sånn. Nå, fikk jeg. Å, strikke meg. Kan jeg ikke gjøre for skjær på noen to av dem da? Nei. Strikk meg. What? Herregud, hvor gammel er du? Hva er det her for noe? Karaffel? Ja, shit. Det var fin da. Det var det. Hva mener jeg flyttet til? Hvordan gjør vi her da? Hello, winter med kjærlighet. Nei, tom for sånn her. Dere har du ikke bestilt selv. Nei. Ikke det bestilt. Tusen takk. Jeg kjenner litt sjokka. Jeg ser ikke en melding. Det er derfor du spurte hvilke skoer ja. Støvs jeg har. Du bare svarte, og så sa du ingenting mer. Ok. Very craziness. Hvor mange har du? Merry Christmas. Så nå er klokka 00:37, og det er 25. desember, som betyr at julaften er over, og er bursdag. Jeg blir 18 år i dag, så jeg føler meg veldig stor. Litt sånn voksen, men jeg føler meg ikke så voksen egentlig. Så. Men ja, julaften er over nå. Jeg tenker å avslutte vloggen. Jeg skal bare vaske ansiktet mitt og sånt nå. Ja, jeg blir faktisk 18 år i dag. Det er litt rart, men... Ja, ja. Så jeg håper du likte videoen her. Hvis du gjorde det, gi den en tommel opp. Og ikke glem å abonnere, fordi jeg skal vlogge den uka som kommer nå også. Så jeg skal vlogge mandag, tirsdag og torsdag. Og legge ut det på torsdag. Og så skal jeg vlogge fredag, lørdag og søndag og legge det på mandag igjen. Så ja, I'm very excited. Og gruer meg litt til å bli 18. Eller jeg er 18. Men, eller jeg blir 18.05.32 i kveld, fordi at, eller i morgen tidlig, fordi at da er jeg født. Men ja, ok, nå bare bobler. Nå håper du likte videoen her, så gjerne fortell meg hva du gjorde på julaften. Og jeg er på Snapchat, jeg heter YouTube-Trine, og følg meg på Instagram, jeg heter Trine Vidor. Så snakkes vi i min neste video, hvor hele videoen består av det, og det er 18. Ok, ha det.